Mennesket er ikke glemt før navnet er glemt. Hva er glemsel? Hva er et menneske? Hva er et navn? Et menneske er pust, puls, latter, gråt, sorg, sinne, trøst, håp, forelskelse, fregne kyss, fremtidsdrøm i en virvelstrøm, den første kaffen etter litt for lite søvn, floken som endelig lar seg børste ut en lys morgendag lest i kaffegrut, bare føtter i litt for kaldt vann på en helt hvit strand, med litt for skarpe steiner. Et menneske er makt, kamp, frykt, savn, overtramp. Et menneske er et tall for mye, evinnelig sløsing, et problem som krever en endelig løsning. Et menneske er aske som regner over ansiktet mitt uten å skape en eneste rynke i ditt. Et menneske er ikke glemt før navnet er glemt. Hva er glemsel? Jeg tenker, derfor er jeg. Kan jeg slutte å tenke? Kan jeg slutte å være? Primum non non care. Jeg tenker, jeg klarer ikke la være. Jeg burde være dryssende død over noen andres ansikt. Mitt kan aldri mer vaskes rent. Glemsel er overlevelse. Glemsel er død. Hva er et menneske? Hva er et navn? Pust, puls, latter, savn. Et menneske er alt som ikke ble, alt som ikke kan bli, alt som aldri vil skje. Drømmer som drukner i hav av tårer som aldri får falle. Tårer, hår, tenner, lampeskjermer av tatovert hud, lampeskjermer laget av huden til noen du kjenner. Kan man noensinne bli menneske igjen etter noe sånt? Et menneske er tomrom. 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 Etter barn som ikke ble født, barnebarn som ikke leker, oldebarn som ikke ler, historien som endte før han begynte, kutta ut av tiden med kniv av legehånd. Primum non non care, first do no harm, no harm. Ingen skade, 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 skadedyr. Hva er et menneske når en hel verden sier at du ikke er et menneske? Et menneske er mot, motstand, motstandsvilje, motstandskamp, motstandsbevegelse, utholdenhet, samhold, tro, håp, kjærlighet, seier, seier for sent, for alltid, for sent for de som for alltid vil være en familie på én. Et menneske er ikke glemt før navnet er glemt. Moritz Rabinowitz er ikke glemt. Edith Reichwald er ikke glemt. Hans Reichwald er ikke glemt. Harry Reichwald er ikke glemt. Julius Fein er ikke glemt. Røsi Fein er ikke glemt. Herman Gorwitz er ikke glemt. Leopold Gorwitz er ikke glemt. David Gorwitz er ikke glemt. Eva Salit er ikke glemt. Mari Salit er ikke glemt. Henrik Chaim Kolnitsanski er ikke glemt. Av ord er vi kommet. Til ord skal vi bli. Av ord skal vi igjen oppstå.